Yo. Ja, men hvis jeg filmet, så hadde alle sagt yo. Alle sagt hei, på vanlig måte. Får du noen dobbler å sprek av? Ja, ikke sant. Det er fersk. Det er en legefrøsserie, og det er til personlig bruk. Ok. Vi bare ruller. Det er mange plattformer. Du må bygges opp. Mange ting som skal skje på en gang. Ja. Du vet, vi er jo litt sånn bransjen min nå. Det er penger å hente i hvert eneste forum. Både linsa og mikrofonen. Det vet du også. Men fy faen, jeg var på skål i går med Matta, vet du. Du har kanskje hørt om deg. Skål, Matta, ja. Ja, stemmer. Og da har du... Hei. Her er faen, vi har hilset det på deg. Det var faen 12 mann bak kamera. Det var 2 mann på kamera, 2 mann på lyd, og 3 som satt i produksjon og regi. Og hvem er det som hadde det? Jeg vet ikke. Eller var det en opptak? Jeg finner ut. Ja, opptak. Skål med Martha Leivstad, for jeg vet ikke det. Åja, skål med Martha Leivstad. Det var på Njø. Det var på Njø, men det, nå blander jeg med skål og matbar på Grynøkka. At det hadde vært en spiss, så tenkte jeg. Jeg er på skål. Det var kjempegod mat der. For jeg var der spist på torsdag, de bytter meny ofte. Jeg tenkte jeg du skulle si. Jeg var på skål nå. Kjempegod meny der. Det er skål! Skål! Ja, skål. Med Martha Leivstad. Ja, det var, ja, sånn som så. Og det er sånn bransjen her, det er 12 mat. Du vet hva? Da skal jeg fortelle deg en ting. Kaffe. Ja, takk. Ja, det var ordentlig. Vi har holdt på noen år lenger enn dere. Ja. Og før så hadde jeg sånne rigger rundt meg. Ja. Men det har bare gått den veien. Og nå, nå er jeg sånn. Nå er jeg sånn fot som sånn der kamera. Ja, for det er sånn vi også opererer. Og så har vi Jonas Torstensen som regel på kamera der. Og så er det lyd på ham og alt. Ja. Og skal jeg si deg en ting? Ja. Jeg vet ikke hva som er best. Ja, jeg mener oppriktig at gi meg faren min noen iPod, første generasjons iPod, ja. Så kan jeg klare å lage noe like da, man. Det er nok at faren din noen første generasjons iPod, det er for dårlig, men i hvert fall sånn kamera da. Ja, så, ja, ja. Sånn det da. Ja. Mathias er god som gul. Men, ja. Men vi kan bare sette oss etter på mer enn maten. Vi sponset noen til. Ja. Dere håper. Ja, håper. Det er fri. Legger ut litt sånn... Nei, hva har du glemt å ta med dram? Fitte! Ja. Snorre, du tenkte at du kjøpte? Det tenkte vi på også. Det har vi også glemt. Ja. Det har vi glemt. Det er egentlig jævlig kult. Jeg hadde planer om å ta med det, så jeg tenkte... Dere er jo sånn... Ja, vi hadde gått med her. Dere er jo sånn gjeng som... drikker og... holder på. Drikker og ikke. Hva sier du? Ja, ja. Og lager liksom en brand ut av det, da. Ja, det er jo dritt det. Ja. Men i dag er vi edru. Ja. Nei, ja. Faktisk, men, faen. Ja, det kan jeg ta på podcasten. Rekker nå, eller? Det er litt så stram ledning. Rekker? Jeg kan sette meg her, jeg. Ja. Ja, vi hadde Frank Løke på, han hadde mikrofonen, den sto her, og han snakket her. Ja. Så halve podcasten hørte man ingenting. Nei. Og da blir folk hjelp på, da. Løke, han har sikkert sitt eget opplegg. Ja. Det er ganske heftig at vi har klart å ha på Frank Løke, Kevin Lauren og nå har vi Morten Ram. Det er ganske sykt hva slags gjester vi klarer å få med oss på kontoret her. Jeg synes det er helt sinnssykt, for det er Frank Løke og Kevin Lauren, de stiller jo ikke på noen ting. Nei, det er ganske drøtt. Det er helt sykt å få de, altså. Jeg kødda meg da, vet du. De stiller jo på alt da, vet du. Nei. Selvfølgelig gjør Frank Løke og Kevin Lauren. Ja, Løke gjør det, men Lauren, han har ikke vært på noe. Ja, han er eksklusiv. Nei, han vet hva integritet er. Han har integritet. Han vet hva eksklusivitet og integritet og kredibilitet det handler om. Det er mellom navnet hans. Han holder seg veldig eksklusiv. Ja da. Jeg skjønner at han spiller på en slags karate han også, så vi har alle vårt brand. Men så du denne episoden? Ja, nei, jeg så på den klippen dere hadde på VG, for at jeg ble spurt om å se på den. Men der så du litt fra highlights, ja. Ja. Nei, jeg så på det. Jeg hadde noe innspill. Jeg vet ikke om de har hørt på eller ikke. Faen. Hva synes du om serien da? Jeg synes den er tidligvis grise-Harry. Ja. Det er jo litt det, er litt det vi... Og jeg lurer jo på om dere spiller. Jeg har også vært med på et program som et Manshow i Back in the Day. Ja. Og da var jo også en slags ironi på hvordan andre menn og gutter er. Og jeg vil bare lure på, men nå har jo humoren blitt mer mindre og mindre, hva skal jeg si? Det har blitt mer og mer subtil, da. Det er mer tilnærmet likt den personen som er avsender. Ja, det er mindre karakterer. Det er mindre karakterer, ja. Så er det selvfølgelig mange som holder på med karakterer fortsatt, men du ser at det er mye sånn, litt sånn halvveis, seg selv reality, personlighetsdrevet opplegg, da. Det er jo... Så jeg bare lurer på om hvor er dere i det landet?
Du var jo du var ikke så gæren. Nei, det var deg som var ja, med som kom med meldinger og det var damer og det var kjør fra morgen til kveld. Ja, men fra nå så tror jeg vi bare jeg skjønner litt på men det karakter, det jo en slags dypere ironi her. Okay, nei, det ikke karakter, eller det ikke karakter fordi du altså sånn, det dere begynner å bli uenig. Nei, for hver episode så sier vi sånn ja, nå ligger med 99 og så ja. Og så, etter hver episode så sier vi sånn, nei, nå må jeg slutte å si at jeg ligger med 99. Ja, ja. Jeg sier ikke det, du som sier det. Du går inn i sånn jeg holder egentlig ganske low key, men han elsker å bare jasse. Ja, men hvis du har sagt det en gang, så jo det så mye da kommer opp igjen. Så tullete at det blir dratt selvfølgelig dratt opp igjen. Ja. Altså, det er jo ikke sånt legge når de vil så jasse rundt med numre på veggen her. Jeg synes det litt teit, men det derfor jeg sier at det en dypere ironi, da. Ja, og det, var det, og det lurte jeg på ordentlig. Om, det ikke en dypere ironi, det kan ikke slags, påstå det. Det en slags jævlig avansert satire, som det sånn altomfattende. Ja, det et metal av ironi-inception. Det litt som Vegard Tryggeseid. Bare det det ikke. Det merker jeg etter 30 sekunder at det ikke Vegard Tryggeseid. Det kan du glemme. Ja, ok. Jeg føler meg litt som Vegard Tryggeseid og Oskar litt sånn som deg, da. Ja, ja jo. Men ja, det, akkurat det kan jeg se mer. Ja, for dere liksom mobbere. Ja, ertete kanskje. Ertete. Ja, så mobbere, da må det vel faktisk, folk må si nei, slutt. Og så må du fortsette, så må du si nei, slutt igjen til. Hvis ikke du slutter da, da begynner det å bli mobbing. Ja. Hvis du stopper når du sier nei, ikke gidder det der. Men har du fått noe sånne? Ja, så altså, terskelen for mobbing jo den jo litt ja, den jo fra person til person. Noen jo mer lar seg tråkke på tærna mer sensitiv enn andre. Og så det andre som som tåler mer og synes det greit med litt sånn køddestemning i Berens gatte 5. Ja. Det har vi kødder. Så det forskjell på folk. Ja. Noen som har opplevd eller mobbing eller i noen nær relasjon, og de mener at det som fort at det dette her kjenner jeg igjen. Ja. Dette mobbing. Ja. Ja, dette mobbing, dette her synes jeg ekkelt å se på. Jeg synes de kødda med håret til Morten. Han har fått mer viker nå. Det var helt jævlig. Traumene. Ja, traume, ja. Så, nei, ikke tull med det. La folk være som de og så videre. Men folk som de Ja. For du litt, ja, Gjølle kødder vi mye med. Han svarer jo ikke tilbake, men han har veldig høy terskel, altså det deilig. Ja. Mens du mer sensitiv. Ja, jeg vet ikke, jeg. Ja. Ja. Det det deilig å ha en sånn der, hva heter det, sånn figur på sånn der slossestudio. Punching bag. Punching bag, ja. Punching bag som ser som en menneske som ikke svarer, som bare står hammerløs på. Med sånn der sokkel på bånd som bare står. Det smooth. Det det, Oscar. Jokes som bare kommer ut. Så der har du sånne, og det helt, det må du også ha i samfunnet. Ja, ja. For når Oscar blir drita, da smiller det, altså. Ja. Det det vi thrive på. Ja, det det som har blitt en slags brand, da. Sånne punching bags. Men jeg er helt med, på det brandet, at hvis du holder deg i midten og ikke trøkker til opp i noen ender, så da havner man på en måte bare flytende midt i gryta. Ja, men apropos punching bags, jeg var på skål med Martha Leivestad i går. Ja. Fy faen, hun punching bag for jokes, ass. Ja. Det bare å kaste det på, så bare... Ja, det herregud, jeg satt der i 3 timer og bare... Men det var, hun funket, hun svarte tilbake? Ja, litt tidvis. Ja. Ja. Tidvis, men fy faen. Kjenner hun, ja? Ja, det gjør jeg. Men jo, sorry, det er din podcast. Men jo, vi har faktisk montert opp en grevling i taket, som vi, den lima vi fast i går. Ja. Og så mente han snekkeren, fordi vi hadde en snekker her, han mente at det jo gips i taket, så det kan løsne. Ja. Og så skal ikke vi ha ansvar for at din skalle kanskje knuser, så hvis du vil. Og jeg vil ikke. Jeg kan godt ta det på for morros skyld. Ja! Yeah! Morten Ramme hjelm! Det fett. Og det ikke kødd engang. Og det faktisk en grunn til at jeg ikke sykler. Ja. Det for det ser ut som jeg har kledd meg at det en sketsj hver gang jeg tar på meg et hodeplag. Ja, det kan du skjønne, ass. Ja. Dama sykler hver morgen. Hun bruker sånn her, hun. Ja, ja. Og det enda, og det er den der hjelmen du får oppe i skisenteret, ja. Som på leie, i leieboksen. Og det jeg ikke, jeg er veldig, veldig, jeg jo ganske selvbevisst.
Og gjorde dette på sånn utstyr. Du er ikke, ja, ganske. Så når jeg kommer opp og står snowboardig opp I bakken og sånn, så kan jeg aldri leie en sånn hjelm. Står du uten hjelm? Nei, jeg står med hjelm, men jeg har mitt eget utstyr da. Morten ikke mye leieboksen han. Han eier. Du eier ganske mye, for du glad I penger. Og det penger har du. Jeg vet ikke hvor du skal, men jeg synes at når ting går bra, så fortjener man også å få betalt for det. Ja. Hvis det går dårlig, så synes jeg ikke fortjener det. Så hvis det hadde vært sånn at jeg hadde måttet jobbe og selge uten at ting hadde gått litt halvnaturlig, så hadde jeg ikke, synes jeg ikke hatt... Da hadde jeg ikke behøvd det. Da synes jeg ikke folk fortjener de pengene. Nei. Men når det går bra, folk lager noe som bra, og jobber, og etter hvert får betalt for det, det ikke noe som bedre enn det. Og det unner jeg både meg selv og dere. Ja, takk. Fy fader. Men jeg glad I penger. Altså, det deilig når man har familie og kunne finne på ting. Det helt, det er helt... Det ikke noe hemmelighet, det. Men man trenger ikke dra dit, men man kan dra på å finne på noe og gjøre noe sammen med familien og ikke drive og tenke på det hele tiden. Det behagelig, det må jeg si. Ja, men for apropos ting som går bra, Njø går vel bra nå? Njø går bra nå. Nå har du akkurat begynt det første halvåret etter en endt pandemi på 2 år. Så ingen utesteder, kulturscener går dritbra enda, men høsten ser bra ut. For du har flyttet til større lokaler nå på Torså, ikke det? Ja. Njø, Soria, Moria. Var der på fredag. Ja. Ble kastet ut klokken 11. Oh, ja. Kastet ut, faktisk. Det litt flaut da. Men så var jeg jævlig drit av. Der den dypere ironi. Det kan jeg si. Var mikken nærmere. Ja. Det er sjeldent jeg så drit altså. Jeg pleier å ha full kontroll. Full kontroll. Ja. Men det var en ironisk kveld. Jeg hadde... det var... prøv å forklare det meta-laget dørvaktene. Hallo? Det var en dyp. Det jo bare ironi alt sammen. Det kamera der og der og der. Det satire jo. Ja. Du skjønner vel det. Det jævlig fedt satire. Det et skråblikk på ungdommen I dag. Hva du holder på med Men der lager du mest live Eller da har du produsert litt serier Kan du ikke tenke deg å begynne å si kukk I stedet? Hæ? Kukk, ja Ja, du sier mye kvinnelig kjønnsorgan Det jo mye som det gikk han før, vet du Å banne med å si det ja. Men nå det reagerer folk Ja, men på fotballbanen og sånn Så det fort at man kan si det Ja Jeg synes det da kan man bedre å si Kukk Jeg har begynt å si fitterakkeren da Men Men kukk Ja, det twisteren på meg For det barnet, vi spiller mye bordtennis, og det mye barn I salen, og mye foreldre. For de eneste som spiller jo barn og foreldrene som der og spiller mot oss. Det da dere vinner? Det da vi taper og vinner, med samme sinner. Ja, han det fint. Neida. Men jo, dere lager mest sånn live-greier der, eller litt serier også da. Ironi. Jeg klarte å rape den, og så lukte den tilbake. Ja, jeg skjønner at det jo bare kødd det jeg tok i starten. Altså, nå begynner jeg å kjenne deg mer, og nå merker jeg at det selvfølgelig, det inntrykket jeg hadde, det bare kødd. Ja. Det bare kødd. Ja, det bare kødd. Det bare karakter. Det ja. Ja, du har tittet 3 ganger og rapet I mikrofonen 2, så det klart det morsomt. Jeg hater å bryte karakter, det det. Ja, det det der, da. Eller jeg bryter, ja. Method acting. Det det. Stay in character. Jeg merker jeg blir litt selvbevisst, fordi vi holder jo på sånn, raper I mikken og pleier å køde med gjestene om at ingen rap skal gå forbi mikken. Ikke sant? Og det helt greit, men jeg liker å prate om de tingene som skjer, men når Frank Løke kom med, så raper og lever han seg ihjel, ikke sant? Og prøver seg for faen, og det mye enklere å forholde seg til noe sånt, når dere skal være karakter. Så det sant. Ja. Nei, men jeg skulle ha en lang build-up Men, hvorfor har du ikke TikTok? Det var egentlig bare det jeg skulle ende på da Så kan jeg ikke bare kjøre på Nei, det faktisk var bare ungene mine, barna mine Hæ? Ja. De sa at det var et sted hvor jeg ikke skulle drive og herje de var flaue på skolen hvis jeg drev og tulla på Og ble helt Robo Norway Men så bare at faren dem skulle liksom gå på barneskolen da. Ja. Så nå har de blitt et par år eldre siden de sa det, 2-3 år eldre, så nå det litt greiere. Ja. Men nå det så sent, jeg kommer så sent til det koldtbordet, så jeg kommer liksom bare med noen sånne spikk, og da det kjedelig, og ingen som vil ta det, ingen vil spise det. Ja, men jo, for jeg kunne kjøpt det for 2 år siden, det der med at de ville ikke se deg på, ja. Når de gikk på barneskolen, liksom. Men nå ja, jeg tror fortsatt å kunne... Kan starte opp nå, ja Ja, det tror jeg ja. Det ikke dritkult, da?
Det jo dritkult. Ja, det det. Og jeg tror faktisk jeg kunne hatt noe å by på. Jeg synes det har vært gøy å være på den plattformen. Ja, for det det jeg mener. Ja. Altså sånn, du jo naturlig. Ja, nei, men det var mye greier, men de ble tullet med eldste datteren min, for at de hadde sett meg og Tørnqvist streake på Gjemselund stadion. Ja. På programmet vi lagde. Det var sladda ut og alt. Det var ikke så veldig mye synlig, men det var noen I klassen som kom og sa, ha, og sett faren din naken og, sa, og sånn, og så kom jeg hjem og syntes det var veldig kjipt da. Han var, følte seg, og grein, eller så syntes det var kjipt. Wow, okay, så. Jeg syntes det var dritkjipt. Ja. Og bare hørte det noen som kom og tuller meg. Da sa jeg, hver gang noen sier at de har sett meg nakne på YouTube, så får du 1000 kroner. Så de gikk rundt og fikk jo 2 løk på onsdagen der, dagen etter. Fy fader, de? Ja. Så det veldig bra å snu den slags mobbingen som du snakket om innledningsvis. Du kjøper ut av det, ja. Kjøp, og du blir betalt for å bli mobba, så deilig, da. Bare få det på. Ja, det deilig. Pengemaskin, det da. Ja, ja, ja. Da det, men også kjøper seg ut av ting. Ja, bare hvis du har mobba som liten, og så bare, fader, jeg skulle ha et foredrag om mobbing, men hvis mobbingen tar slutt, da tjener jeg ikke noen penger lenger. La folk herje. Betal dem. Hver gang de kaller deg tjukk, så får du 500. Ja, ja, ja. Ja. Fortsett bare å spise. 500 spenn, ha et som faen. Det masse frityr. Det egentlig genialt triks. Ja. Det blir gøy å bli mobba. Ja, det kjempeartig. Og så mobber de som mobber deg, de jo sånn, faen, hun blir jo stinn. Og de bare de står sånn, og de ingen skjønner hvorfor de står sånn. Bring me the money. Ja, ja, ja. Digg. Men akkurat det med fedme, det, da blir det litt sånn helseproblematikk igjen, og det litt dyrt for samfunnet og sånn, men, ja. Men natt det andre da. Nei, men jeg ser for meg at du hadde gjort det bra på TikTok, ass. Dere kan jo bare, det jo så enkelt for deg, for du har jo faen meg 5 podcaster nå, så jeg bare legger ut litt klipp derfra. Ja, jeg vet ikke, ja, det, for det det du begynner med, men det synes jeg litt kjedelig å legge ut sånn innhold som andre, vi lager på andre plattformer. Ja. Det gjør å ha et sted hvor man kan lage nye ting som man ikke får muligheten til å gjøre andre. Ja, det helt greit å lage, og bruke det som promoplakat, og så jo bra. Det skjønner jeg at folk gjør. Men hvis jeg skal gjøre det, så tenkte jeg at det gøy å ha noe, for det får jeg ikke muligheten til å gjøre på det andre. Men nå har du begynt å kjøre så mye reels på Instagram. Ja. Så algoritmen kjører hardt på reels nå. Og har du vært ute I dag? Jeg har prøvd meg på reels en gang iblant. Ja, noe sånt. Det går seg midt på tre. Det helt greit. Det funker ikke. Jo, jo, det funker. Eller, det funker for Instagram. Ikke for TikTok. Ikke for deg, kanskje. Men det funker for mitt publikum, så... Ja, men du kan nå ut til jævlig mange flere. For nå du liksom på de plattformene, du mister litt. Ja. Taket nå kommer liksom David Mokel og Pisse deg rabba og... Ja, det sant. Og det, men det jo sånne ting som egentlig bare hyggelig, at nye folk, ikke akkurat han, men... Nei, ja, men at nye folk kommer og så puster I nakken, det har jeg aldri hatt noen store problemer med. Det mange som synes det et... Jeg skjønner I idrettens verden at du blir skviset ut av laget, men I humor og underholdning så går det an å bli noen år eldre og likevel ha det litt gøy da. Så det ikke sånn at man blir fryst ut. Nye folk skal komme til, og det paradigmeskifter sikkert hvert 10 år, så det må jo nye folk, hvis ikke så dør jo humoren ut. Og det vil man ikke som komiker. Man vil jo at det skal leve, men også være litt med. Men, du alene av de som har holdt deg gamer lengst da, nå. Akkurat nå så... Eller nå, eller I hvert fall for det har vært... Kanskje ved følelsen av det, fordi at jeg synes det artig med... Mer artig med sosiale medier enn kanskje mine jevnaldrende og de som eldre enn meg. Ja. Kanskje, jeg vet ikke. Ja, du har tatt noen teori på det. Du har tilpasset deg bedre da. Tilpasset meg bedre. Men det skulle si til der datterdøttene mine, at jeg begynner på TikTok nå, så det jævlig kjedelig å være etablert som jeg og så ikke ha flere følgere enn hun, for hun har 230 000 følgere. Hæ? På TikTok. Har du det? Ja, så hun... 130? Så hun... ja, det greiene dere holder på med. Vi 13 år, det ingenting. Velkommen til Oslo. Jesus. Så det noe... Du fittekjuven der borte klarer å hamle opp med 37,5K eller hva du driver med, sørger med. Det jo... Femdobbelt av deg, sørger jeg, hva faen? Ja, ja, ja. Hæ, det kanskje hun... Vi begynte på Morellbakken ungdomsskole I går. Oi, fy faen, jeg henger jo langt etter. Jeg jo du har ikke navnet sitt engang, det Preppy Vlogs, hva faen. Må komme deg inn på en skiktig, ordentlig plattform her. Preppy Vlogs det nye igjen da. Herregud, jeg jo... Det bare sånne der videoer av noe balsam og noe rør og, noe, og litt sånn ferievideoer da. Det det som gjelder nå. Ja, det det. Balsam, rennende vann I dusj og med produkter og feriebilder. Exotic. Vi må mer sånn content på kontoret. I hvert fall du.
Hva faen du, ja? Ja, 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 ja. For dere snakker jo, du snakker jo om som dere en enhet. Det må vi ha, vi må få til det vi også. Ja, ja, Oscar, det må vi få til. Vi som har bygd opp alt sammen. Nå skal vi kjøre. Men hvor lenge har du kjent den da? Begynner jeg å bli intervjuet dere, men... Jeg har kjent også, jeg studerte med Gjølle. Ja, har du studert? Ja, jeg har studert. Har Gjølle, har du begge to studert? Jeg og Gjølle økonomer. Økonom, ja. Er det det? Økonomer, ja. Ok, det det jeg mener. Det veldig artig, for at det på et eller annet tidspunkt, når det har holdt på lenge med dette opplegget, nå fikk jeg sagt det nå da, ja. Så når man tuller veldig mye på TV og sosiale plattformer, så på et eller annet tidspunkt, når man blir eldre, så vil man også fortelle verden at det jeg har gjort, det gjennomtenkt. Da det veldig godt å ha en sånn utdannelse i bagasjen. Ja. For at folk tar på enkebe, ja, han økonom, ja. Ja. Så det greiene der, det var bare kødd. Ja. Da liker jeg det enda bedre. Det jeg sier så det veldig bra, så jeg håper på manager og sånn. Og jeg hadde gått på lærerhøyskolen, så jeg hadde gått på lærerhøyskolen. Jobbet på IT-avdelingen på Norwegian, ja, så det jo ordentlig mann, ordentlig type dette her. Ja. Så bare, nei, det bare kødd. Det andre er to forskjellige verdener. Det bare karakter. Det bare, men det for folk å høre det. Men det er, for jeg har ingenting å lene meg på der. Fordi jeg har egentlig. Jo jeg har befalsskole. Har du det? Jeg var sergeant I forsvaret, og jeg økonom. Så da skjønner man at den dypere ironien, den dyp, ass. Helt til stede, den. Den virkelig. Ja, ja, ja. Ja, men det var overraskende. Så det, og positivt for min del. Ja. Ja altså, du kan, det veldig deilig med forskjellige typer personer. Men det var også behagelig også, altså, å vite at du jobber sammen med en som smartere enn først antatt så, Men jeg har ikke kjent Snorre så lenge egentlig. Det har jo vært et halvt år nå. Og nå som man vet at han økonom så rett ut ja. Økonom? Du visste ikke faen, det Faen har du ikke sagt til meg Ja, jeg visste at de studerte sammen Men hva slags, hvilken skole gikk du på? NO? Ja, jeg tror det. Nei, det litt sånn, det snakker ikke om høyt. Nei, nei. Ja, men jeg var også leder av fakultetet og sånn da. Jeg hatet rektor og sånn så mye. Og vi arrangerte demonstrasjonstog og ja. Samlet 1000 underskrifter og sånn mot han. Jeg ganske engasjert da, politisk. Ja. Rømmene, ja. Men du liker å være i opposisjon? Ja, jeg I opposisjon. Ja, hele tiden. Ja. Men man, så var det... Har du mer kaffe? Ja, Gjølle. Kaffe. Har du kaffe? Men man, så var det jo... Gjølle! Nå må du... faen, det jo tar så lang tid når du har en jobb. Ja. Du har ikke gjort noe annet. Jeg har stått og sett på deg. Du har jo bare stått her bak der og ikke gjort noe annet så. Han humrer da han noterer ned hva som kan bli TikToks fra samtalen. Ja, du gjør det. Så for eksempel da, når du sa ja, det ironi, ja. Da skriver han 8 minutter og 42 sekunder inn. Ironi. Snorre. Det ikke dumt, dere har et team. Ja da, vi har et team. Kaffe i sofa. Det litt av et team det. Oi. Ja. 12.46, kaffe team. I sofaen Heller varm kaffe, glovarm kaffe I nakken til folk Det kult triks Men Mash, hva var det du gjorde der da? Jeg kan fortelle hva vi gjorde feil Ja. Okay. Det var at vi begynte I en redaksjon Ja. Og jeg slutta jo faktisk å jobbe I Norwegian for å begynne med det For da fikk jeg mulighet, for jeg hadde skrevet noen tekster og noe sånt forskjellig før det Det var din første inngang til underholdning liksom? Ja. Ja. Så da begynte jeg den redaksjonen der, og begynte med H.L. Lille og Stefan Ludvigsen som skrev. Og Bård Fjulsrud, som sjef for Monster, scripted og dramaavdelingen av Monster, og folk jobber seg oppover også. Det var Manshow-gjengen. Stefan Ludvigsen jo et stort navn I tekstforfatterverdenen I humor-Norge. Og Andreas Rand og Håkon Herrestad, broren til Alexander Herrestad som driver Seafood, som var Seafood-produsent der, og som begynte TV 2 nå. Det var den gjengen som begynte med Manshow. Og så var det var egentlig en oppegående gjeng som følte hadde ja, tunga rett I munnen da men så begynner man å jobbe med det det skal være mye sånn mannegreier men en ironi på liksom mannen I dagens samfunn og så begynner vi å bli litt varme I trøya og det går 3-4 måneder med planlegging og her så blir grisevitsen opp der og så blir livet vi må jo trykke til mer enn det men vi skjønner jo ikke at Det folk vi har servert, det det vi hadde her. Men da vi begynte på TV, så var vi jo der oppe, I et helsikes marsfart. Ja. Og det de fikk I trynet, det var jo bare at Håvard startet med «Velkommen til show, det øl, fitte og hornmusikk». Og det var ikke det vi egentlig skulle, var planen å lage fra starten da, at det skulle være så hardt. Men det var det vi kjørte I trynet på folk. Men vi ville jo lage sånn der, som du sier, Litt ironi og litt distanse til mannen I, og hvor harrig den kunne være og sånn.
og så bare ble vi det. Ja. Men da ble det jo overskrifter sånn fra start da. Det ble overskrifter fra start, og det ble mange terningkast med et ett-tall på. men ble det liksom forsøkt cancela sånn? Nei, ikke sånn. Det var ikke den kulturen der. Det var jo det var sånn mye sånn mannegreie, sånn mannemann, og hva det mannemannen ikke liker? Jo, at det var jo homofile som skulle ut i skauen og hjelpe til, og nei, det funker ikke. Så okay, ja. Alle de der sånne hva skal jeg, gay jokes som var på en måte litt sånn greit, og mange homofile menn som var profilerte var jo også med I sketsjene. Ah, okay. Så det var, liksom, det var et annet klima på det, men det var jævla vanlig. Det var litt sånn... vi tenkte ikke på det, det var mer sånn, først var det også lov til å si, han kaster som en jævla kjæring, liksom. Ja. Du sier jo på en måte, sier man ikke det lenger. Mange sier det, men ja. Man prøver å komme vekk fra det. Og jeg tror at gay jokes, det var på lik linje med det. Mm. Det var ikke noe homofobt med det, men det var mer sånn der, herregud, så feminint, liksom. Ja. Og da sa jo noen sånn der, ja, det var litt gay, eller noe sånt. Ja. Okay. Vi sa ikke bare litt gay. Det var mye sånn, vi hadde noe som heter, Gaybusters, for eksempel, som en video som... Så det var jo på det nivået der, og det var jo... Men det var forsøksvis... Eller ikke forsøksvis, det var humor ja, det på vår side. Sånn 100%, og ingen... ingen vonde eller onde hensikter. Men, bare show, liksom. Men hvor lenge holdt det på, da? Hvor lenge fra dere startet, liksom? Holdt på alt for lenge, vil folk si. Men det kom seg veldig, og det ble mindre og mindre av den der... drøye humoren som på en måte var politisk ukorrekt, eller som kanskje hadde blitt kanslert I dag. Men dere bare fikk et TV-program liksom ut av det blå, liksom? Det var fordi Stefan Ludvigsen og disse her folk også var med på laget og solgte et produkt. Som, og så var det var jo noe som heter Manshow I USA også, som var litt annerledes, som var mer sånn storshow, sånn grand, sånn litt Ellen-show, bare med Manshow da. Så det heter jo Manshow, så det var på en måte... og det var jo... Jimmy Kimmel som hadde det showet. Wow, ja, det var det. Ja, ja, ja. Jimmy Kimmel og David, et eller annet, jeg husker ikke hvem det var. Så de hadde jo det showet. Så det, og de var jo, der var det, de, på slutten av showet var det, hva skal vi se på? We're gonna finish this show, and now girls jumping on trampoline. Så var det damer som hoppet I bikini på trampoline, og det var slutten i sånn der sakte film. Så det var på det nivået der da. Men der var det liksom enda, vi trodde vi skulle lage noe mer... Feinschmecker-program, men det, ja. Det gjorde vi ikke da. Men det ble mye artigere ut av det. Og jeg fikk jo vært på gata og lagt skjult kamera. Og ja, for det var jo der du på en måte satt deg på kartet da. Det var jo veldig... Det likte jeg også. Det var gøy. Og jeg trodde jo på den det tidspunktet at jeg aldri kom til å klare å lage noen karakterer eller ha på noen parrykk og løstenner. Så tok det jo 3 år, så står jeg på å lage russerevy hver eneste uke I 5 år på Torsakfangedalen. Så veien kort fra det der du til det der det du ikke trodde du skulle bli. Men det var gøy det, det prosjektet som var til det også. Det kom mye ut og godt ut av det også. Men det var Manshow jeg startet med. Men faen. Ja. Ja, hva skulle du si? Nei, ikke da. For den Torsakfangedalen, det var en massiv hype, ass. Ja, det mange som mente det, at det var... Men det kommer an på visst hvilken alder man var I, og det var et veldig breit humorprogram. Så ja. Du kan jo kalle det et humorprogram, men det var jo en blanding av et humor- og underholdningsprogram. Og hvis du ser på Saturday Night Live, ja. Og du ikke ser på bare høydepunkter på YouTube, men setter deg ned og ser på 3 program på Saturday Night Live, ja. Så det mye drit der også. Det skal jeg love deg. Mm. Så det å lage for eksempel 12 sketsjer hver eneste uke I 10-12 uker, ja. Det er ikke lett. Så til noen ganger så ble det jo bare sånn, noen har skrevet manus. Ja. Morten, kan du spille den der? Bare, hva skal jeg gjøre for noe? Bare finn deg en parrykk og finn en dialekt og sett deg og si den teksten der. Og så blir det sånn der, ja, jeg skrev et bok. Og den handler om nye Barbie-figurer. Og så får du arket. Pugge manus, og så må du bare si det, og sitte helst og sier, ja, hvordan din nye bok da? Jeg har noen ny bok. Og så ble det jo rare og rare kommet karakterene, for det var jo kjedelig å være med samme karakterene hele tiden, så det ble jo rarere. Men jeg vil ikke tro at det var sånn 40-50 mennesker som jobbet med å sette sammen de sketsjene. Det var bare dere? Det var jo bare oss som skrev det, og vi hadde tekstforfatter også. Og så var det jo det var en svær rig da. Ja. Det var et stort program. Men det var jo på en måte et program for alle fra
10-70 år, nesten 80 år. Mm. Så det, at ikke det treffer folk fra de kuleste fra 15-30, det har jeg forståelse for. Det, men jeg føler dere hadde en sånn, jeg vet ikke, det kan være feiltolkning, men liksom at dere hadde en sånn enorm, jeg vet ikke, en sånn der unormal stor hype, liksom, som nesten ikke mulig å få I dag, da. Ja, det jo det, for at, eller det jo ikke mulig å få I dag, for at nå det på masse plattformer som, som nedslagsfeltet. Ja. Og det å få ukentlig en halv million seere på en kanal jo så og så umulig, for det mye spredt, og tilbudet mye større, og folk velger selv hva de hypp på å se på. Før dette var jo siste på en måte nesten kommersielle humorsuksessen som gikk på linjær TV. Etter det så var det jo ingen humorprogram nesten som begynte, som klarte å opparbeide seg. Det også fikk, ja, det også fikk ternekast 1 I starten. Så hypen ikke helt riktig. Okay. For det var, jeg fikk hard medfart. Jeg fikk melding av Christian Ødegård dagen på kvelden etter at det første sendingen var. Ja. Og da skrev en torsdag kveld fra Spydalen til meg. så det var ikke sånn at den fløy right off the bat, altså. Prøvde seg på litt ertehumor, han. Ja, prøvde seg på litt ertehumor, ja. Jeg var ganske, han ganske ærlig type og forteller hva som og det var jo veldig greit på den tiden. At, ja, og da måtte man jobbe, og da hadde jeg jo både det og Manshow, og hadde fått barn på mandag. Første, mitt første barn. Oi, shit. Så det var, det var, jeg husker ikke noe, jeg halve året med barnet mitt og de to programmene, men jeg husker at det var mye jobbing. Ja. Men nei, sånn det, å lage noe nytt, det men det var mye folks, nå det jo, der, da hadde man muligheten og fikk en ny sesong, fordi det var en TV-kanal som fortsatt hadde jobbet på den måten at ting skulle gro og vokse, og at folk skulle lære å like det. Nå må du lære folk å like deg der ute, og det må du gjøre selv. Du skal ha noe, på en måte en sjans da, på en måte I humor og underholdning I Norge, så må du, eller I hvert fall humor, så må du, du må gjøre det selv. Du må gjøre den jobben på plattformene, og så kanskje blir du plukket opp av Farmen kjendis. Og da det gjort. Yeah! For du føler du kom kanskje litt sånn ut av ingen steder, du. Bare plutselig, boom, så var du nede fløy rundt og var helt gæren. Ja, det var det. Det var, kom ut av ingen sted. Jeg hadde mye sånn revygreier ut kødda med det, og hadde et sånt band som heter Yahtzee, som tullet med 90-tals teknobølgen. Men vi tullet litt for tidlig, så ingen skjønte at det var kødd. Så vi sang jo sånn der playback, og det var Alcatraz, og det videoen av bandet heter Yahtzee. Eurodance Techno Teens. Som lagde litt sånne der Baltimora-tunes, litt sånne sånn type låter. Og det var The Festival. I wanna go on the festival. Så var jeg rapperen da. For det var alltid før, og opp og setupet var, det var en damestemme, og så var det en rapper. Sånn som Infinity Kjell, som driver med vin nå. De som hadde, I am feeling good. Yes, I feel so good. Sånn kjørte vi. Og så var alt playback. Så vi startet, hello, Are you having a good time? Så var det spilt inn på forhånd. Ikke sant? Du måtte treffe ja. Liksom da. Jeg måtte mime hele. I 17 minutter var det på setten med ekstra sang. We just arrived from Ayanapa. Yeah, we ride a banana boat. We rode the banana boat down there. And had a banana between the legs. The game, yeah. And then we drank something they called Turkish shot. You know that drink? Yeah, let's go. This song is called... It's called... Shout song. Så, du. Shot, take a shot, take a shot, body the shot. Nå til pygge da. Ja. Å fy faen. Ja, det det litt der DJ Dan kom fra, eller? For det også var sånn jævlig irriterende musikk. Ja, DJ Dan var musikk, ikke min musikk da, så den kan du ikke ta på meg. Men ja, for det var sånn det var på 80-90-tallet. Det var 90-tallet, bare 90-tallet musikk. Det gjør du fortsatt, gjør du ikke det? Det gjør jeg på event. Når folk ber om det, så sier jeg selvfølgelig, kjører jeg, tar jeg meg perrykken. Jeg vurderte faen meg leire inn, ass, egentlig, fordi mamma hadde 50-årslag, og hun syntes det var jævlig gøy. Den, så tenkte jeg sånn, skal jeg liksom bruke, hva da, 70-80.000 på den kvarters tid? Ja, ja. Jeg kunne jo spurt litt hyggelig da, så kanskje det hadde vært mulig å få til noe. Men det kjedelig, jeg skjønner hva du mener, altså å bruke sånne slags vennetjenester, og bruke hestekreftene på, ja. På det, ja. På det, akkurat det showet. På mamma, liksom. Så det det mange som har brukt det på mammaen sin, det hyggelig det. Men nei, han var, Thomas Gibbelhausen heter han som den originale DJ Dan. Han heter Thomas, DJ Tomatas, eller DJ Gibbs.
Han spilte på Peppes i Tønsberg og Hemsedal Café. I alle år. Så ikke Hemsedal Café, men Stavkroa. Der har han spilt. Og der, hvor jobber han nå? Hva driver han? Jobber på Hemsedal, men han jobber ikke på Stavkroa lenger. Ja. Fader, jeg jobber jo med en fyr. Nå har jeg glemt hva han heter da, men han jobber i Barcode. Ja. Han har glemt hva han jobber, men han jobber i Barcode. Jeg har glemt hva han heter. Hør på økonomen da. Jeg har glemt hva han heter. Vi delte kontor med han. Ja. Altså, han var DJ et eller annet med deg og sånn. Tilbake i tiden. Samme det. Han var DJ med meg tilbake i tiden. Altså, jeg har ikke aldri vært DJ. Jeg er verdens dårligste DJ. Ja. Nei, men han var... Men jeg var en karakter i det der greiene, visst du? Ja, det var etter at det var tre karer. Nei. Nei. Jeg var alene om den karakteren. Da har jeg blitt lurt, da. Det kan jeg kjenner den. Ja. Men at jeg var DJ sammen, det var rart. Kanskje... Nå husker jeg ikke hva han sa. Men kanskje han bare skrøt på seg. Men kan jeg ha et navn som han tenkte at jeg har brukt navnet hans? Det var en som er Dan som også... På en måte tok navnet fra, som også var Tønsberg. Ja. Men det kan enda være det, det vet jeg ikke noe. Nei, jeg vet da, fader. Det kan bare skrøyte på seg også, du vet hvordan folk ut. Ja, ja. Små steder, som Tønsberg. Eller Barcode. Eller Barcode. Jeg kjenner. Ja, ja, men herregud, vi kjenner jo mange fra Tønsberg i min alder og min krets, så blir man jo kjent med folk da, så det er ikke umulig at jeg kjenner den, men du må jo vite hvem det for at jeg skal finne ut om jeg kjenner den eller ikke. Jeg tror du holdt oss i Barcode, ja. De fleste pleier å få gåsehud og bli imponert nok, og de har fullt kartlagt hvem som jobber der. Ja, hvem fra Tønsberg det som bor i Barcode, eller jobber i Barcode, men nå har ikke jeg har ikke bodd i Tønsberg på 22 år. Nei. Så det jo, jeg litt eldre enn dere, ikke sant? Så, ja. Men hva synes du var gøyest da? Du har så gøy fra Nydalen type greier, eller liksom podd og alt sånt som du gjør nå? Jeg er ikke så flink til å mimre og tenke så mye på hva jeg har gjort tidligere, så jeg synes jo ofte det jeg gjør nå det gøyeste. Okay, det ikke sånn at du sluttet med Torsjøkjøret fra Nydalen fordi drittlei, liksom? Jo, jeg ville gjøre noe nytt da. Så jeg var jo lei av kanskje løstenner og parrykk. Ja, det skjønner jeg. Ja, så det, ja. Nei, man blir lei av det. Jeg startet jo på en måte humor nye fordi det var veldig mange som jeg visste om, som var morsomme, som ikke fikk muligheten til å jobbe på TV, som var på en måte det eneste stedet man kunne vise humoren sin. Ja. Og det var på TV. Og hvis ikke du kom inn om det nåløyet der, så var det vanskelig å leve av det da. Så prøvde å lage humor nye og tjene penger på det. Ikke å... I break-even det. Alle pengene vi tok, tjente penger inn, alt gikk til sketsjer. Det fett. Jeg føler humor nye er liksom cool kids da. Ja, men det var jo veldig mange, det var veldig sånn personlighetsdrevet. For de folkene som man hadde lyst til å lage noe med, var jo de som hadde en raritet, en artig greie ved seg, som var litt annerledes. Mm. Og som hadde en litt annen tilnærming til humor. Mm. Og da ble det liksom... Følelsen av at det var de At det var kule at folk sånn Åh, man trodde at, de var de, at det var de kule folka Men jeg tror nok bare at det generelt er litt særere Og mer annerledes Det er ikke sånn at Vegard og Erlend Mørk Og Peder Birkelund og den gjengen der Og Steinar og sånn Nødvendigvis prøver å være så forbannet kule hele tiden Men det er nok mer redsel for at Andre folk tenker at de liker ikke meg Fordi de kanskje er litt annerledes, liksom. Innover når det på det sosiale plan, og ikke er så... Det tar lenger tid å bli venner med det, da. Ja. Så det ikke skumle? Det ikke liksom... Jeg har aldri sett på de folka som veldig skumle. Men nå har jo vi hatt noen felles interesser i humor, og det har glidt veldig bra. Og vært en god dynamikk i den gruppa. Ja. Men er det mange som lever av stand-up i Norge, liksom? Det er overraskende mange... Som lever sånn passe godt av stand-up, vil jeg tro. Det er ganske skjønt. Vet du hvor mange militærleirer det er i Norge? Som skal bli underholdt. Ja, når du sier det, så er det gjerne også lent. Og latter når stand-up Norge har jo en kjempestor stall. Og de har jo mange, på en måte litt sånn, ukjente for mange som ikke henger med i stand-up-verden. Ja. Så er det mange navn som dukker opp som er ganske flinke. Som, og stand-up Norge, hva har dere til oss av underholdning? Nei, vi trenger stand-up. Hvor lenge da? 10 minutter eller 20 minutter. Hvilken prisklasse? Jo, vi har tenkt å bruke 15 000 eller 5 000 eller 20 000 eller 30. Ja, da må dere, da får dere det og det. Det er på en måte en litt sånn øverste hylle i stand-up Norge også. Så jeg tror det er bare markedsverdi da. Det vet vel du om? Alt om? Markedsverdi?
Markedsverdi, ja. Kan jeg om tilbud, etterspørsel, kjøpe høyt, selge lavt? Ja, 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 og ikke minst kvaliteten. Du kan ikke selge noe som dyrt hvis ikke du kan, hvis du ikke vet at dette her kommer til å funke på nedi barcode. Nei, og hvis ikke funker I barcode, så... Da funker ikke... If you can make it in barcode, I underholdningsbransjen. Ja, you can make it anywhere. Nei, men, sånn, ja, ja. Nei, men da, det jo sånn, stand-up det mange som lever av det, men selvfølgelig, det jo som alt annet. Hvis du nailer et forskjellige plattformer, så men går det bedre. Ja, men jeg føler at med stand-up så det sånn, dere andre stand-up-komikere, det kan være litt feil, da, men dere går på, for å se på show, og da på en måte dere der for å nyte humorfaget, Ikke på en måte bare sitte og leder liksom. Men akkurat på stand-up jeg er såpass dårlig på stand-up selv Og jeg står ikke så mye stand-up Hæ? Det vil Nei, men jeg synes det artig å være på scenen Og konferansiere og kan si mye artige ting Og praten flyter ja. Men det sjelden det kommer sånn der At Og så Og alle bare Ler samtidig Det mer sånn humring Ja, det var en artig vending Det var morsomt sagt ja. Nå sa han sheriffen av Nottingham Det var morsomt sagt Ja, du bare kakler Ja, kakler det går Ja Og det kommer jo Og hvis jeg går på scenen Akkurat det samme på en måte tema Så lever folk på et helt annet sted Så det jo historier og sånt Som jeg kanskje lever Så stand-upen Så når jeg går på stand-up Så ser jeg selvfølgelig på Litt av det tekniske delen ved det Men jeg ler jo mye lettere av det Enn sketcher og TV-humor ja. Som jeg føler jeg kan ganske bra Ja. Men stand-up så kan jeg ikke så bra selv Det tekniske delen Nei, jeg blir ikke så analytisk, nei, jeg blir ikke analytisk Og da sitter jeg faktisk og knegger ganske ofte Og da folk, kamerater, også blir forundret Du ler veldig mye Av sånne passevitser ja. Og så jeg, faen, jeg sitter jo bare og ler Du kjenner ikke formatet Jeg koser meg, jeg kjenner formatet ja. Men jeg vet ikke hvordan jeg skal jobbe med For å lage en god 8-10 minutter selv Det ikke like forutsigbart for deg Nei Som sketsjer og sånt ja. Jeg kan være litt gjerrig på latteren egentlig Når jeg på sånn stand-up ja. Men det ikke du Jeg får så sympati for de som står der Jeg har stått på stand-up selv jeg. Ja. Tre ganger bare da Så skjønte jeg at det var ikke noe vits å drive med Du sympatiler da Det gikk ganske greit Jeg sto for da Passe crowds liksom ja. Egentlig Men bare sånn Det mye jobb for veldig lite oppmerksomhet Og det veldig strengt format Du må liksom ja. Det vanskelig ass Men så du sympatiler på en måte? Ja, litt. Men, jeg veldig, veldig røys med latteren. For det vel, jeg tenker, sånn, det litt falske forhåpninger, da, til en fyr som bare ikke har en fremtid I det hele tatt, liksom. Så, å, alle ler jo. Falle ja. Sympati ler. Da det sånn, ja, så ser... Det litt kjedelig når du tenker at hvis du står på scenen, og så, ja, nå ler de, men de det bare for at de synes jeg stakkarslig. Ja. ja, ikke sant? Da vil jeg heller bare... Det som å rive et plass til, liksom, hvis alle sier sånn, ja. La oss se den, jævla gukk. Bare det liksom sånn 5 minutter, I stedet for at ja, det han tror han har en karriere I et halvt år, da. Kanskje det like greit å bare stoppe den der? Ja, nettopp, bare ærlig, liksom. Ja, men nei, det viktig å... Nei, men jeg pleier å gardere meg litt på scenen, og ikke legge opp til sånne vitser som folk, her skal folk le. Nei. Skal jeg vite at det en sånn... Kjempebra vits Her kommer jeg Dette må de bare le av liksom ja. Men det å så prøve å feile på sånn Setup punch Det har jeg ikke noe særlig du, så mye. Man blir jo liksom Altså det som greia Hvis du kommer på en vits Altså stand-up Det jo å fortelle de samme vitsene Du har kommet på Altså år etter år omtrent Mange av de Ja Altså det ikke sånn at du finner på kruttet Hver eneste show Det jo de samme vitsene som går på Det sikkert Også en base Så finner du opp en oppskrift Som du får funke på da Du finner din personlighet på scenen ja. Og min stand-up person Har jeg ikke funnet Godt nok enda Snorre, du hadde jo vært En Harry Fyr på en måte der Han Ja Hva, ja. Som, du kan si sånn jeg er jo utdannet Jeg har gått I militæret På befalsskolen, jeg utdannet økonom Og mange har en sånn Setter oss I bås Men det ikke helt riktig, for jeg faktisk grisehari Og da starter du Og det trodde du ikke om meg Jeg økonomer kjære Kommer med brillene mine Litt curly I luggen der Og det tror kanskje jeg en sånn der Pertenter Nei, jeg faktisk grisharri Og jeg elsker å gå på byen Og ha benneren og kjøre Det visste ikke jeg For du sa faen med det På enkel servering At du skulle hit ja. Litt sånn mot din vilje Du hadde sagt ja Til å bli med på noe du egentlig ville vært på Nei, ikke mot en vilje sånn generelt for denne podcasten Det var, det bare at jeg faktisk Det sitter litt langt inne noen ganger Også være med på podcast generelt
Jeg lager så mye selv Og så kan man komme et annet på podcast Og så sitter man egentlig Jeg sitter og prater om samme ting som jeg gjør i enkel servering og, så, og jeg skal lage mål på behandling etterpå Så kanskje jeg kjempedårlig der etterpå Fordi jeg pratet med Tom Nei, sånn det går ut det har jeg ikke gjort ting. For det mange som tenker at man prater med Tom Men jeg blir bare mer og mer pratet det er bensin på bålet Så når, dere, når jeg sitter her får lov til å prate så mye Du bygger momentum, ikke du? Som fader Jeg kommer til å prate høl i huet på Vegard og han der Som har blitt så kalt inn nå Som han skuespilleren Han som kom litt I skyggen med gjengen Hva gjør du med han? Er han på podden deres? Ja og ikke du Men hvis han kan være det Da kan Snorre også være det Jesus Jeg river meg I håret Ja Nei, men Ja, men han har jo NM I alt antall Han har jo Norges rekord I antall selfies på Instagram Og det mer enn nok for oss Det skal han tas på Nei, han kommer til å, jeg kommer til å stille noen spørsmål Angående det Altså, sånne avvik Det jo viktig å Er det et avvik? Han ikke avvik, men han hadde mye Jeg tullet med det Men det må jeg spare til vår podcast ja. Han en hyggelig fyr så, Og han har jo kommet inn på skuespillerbransjen Så det handler jo om skuespilleryrket uten, uten å være utdannet på en måte Ja, det tung bransje å komme inn I Ja Det blir en banger-episode Det blir, det vet vi ingenting om Nei, men, Det blir en banger det jeg har lyst til, Fordi du kalte meg I enkel servering ja. Etter at du sa du nesten ikke ville hit Eller nå har du rett opp I det da Men du kalte meg Harry også Ja, ja Og jeg skal ikke si noe imot det da for jeg Men har du sett på, har du sett på VGTV-serien selv? Ja, nei men, Har du kikket på serien? Hvis du ikke kjenner deg Hvis ikke du sier at du går på fagskolen økonom og sitter her og rolig og relativt jordnær Og det første inntrykket Tror du at du ikke kommer grisehar ut av det, eller? Da du hjerneskadet, da Da må du ta en runde med deg selv Da må du på behandling Ja, da må du på behandling Da skal du komme inn Skal jeg fortelle deg hva din oppfatning av deg selv Og hva du viser til folk der ute Nei, fy faen Når det stod med en tuse Ja. Lukt på den gåra, Trissa Når du sitter og gir high fives til Kevin Lauren Og fy faen for en rå type du Kevin Du den feteste Og det kan godt hende han, Kevin jo, han, hyggelig han også Men du som ligger på knærne og guder han Og tilber han på den måten du gjør Og sier etterpå, fy Det så fet den episoden her Kevin Lauren også Det så bare så jævlig smidt og så tror du at, liksom, at andre folk skal tenke at Nei, han det ironi det Det en dyp ironi her en økonom Som skal ta rotta på disse Harry-tastene som kommer i form av Frank Løke og Kevin Lauren Og jeg skjønner at de bruker av den type og synes det For det gøy med sånne personligheter som driver og suser med det Men at du ikke blir senere like ut I denne første episoden som jeg så da har du bommet av grovt Og dette her lærer du av det Ja, det tror jeg Nå har jeg sagt strengt ifra Ja, ikke si det med 99 greie damen og sånn Det holder vi kjeft om Vi holder kjeft om ikke noe flere truser på set Ikke noe Fordi det som etter vi har gjort en sånn episode som det Og så ser vi alle over dem på en måte I to dager etterpå da Så det sånn Han sånn Kan nesten ikke snakke til henne om Ikke nevne faen. Blir du sånn selvvist veldig på det? Ja, det kan jeg bli Men jeg jo Jeg har jo Jeg såpass ærlig Jeg tåler å høre kritikk Og jeg liker også egentlig å svare på kritikk Og hvis du sier at torsdag kveld var en hype Så kan jeg selv forstå det Og klare å se meg selv litt utenfor Utenfra Og det har jo ikke du Lært den da Nei, for du gruser på Med det som du liker å kødde med Klokka 02.30 om natta Og så tar du med det inn her klokka 10 om morgenen Og da ikke akkurat det At det er to worlds Som crash collider Som ikke helt kompatibelt da I form av hvem du har lyst til å ønske å være Merker jeg på deg nå Ja, da, men jeg ja. Du går på akkord med deg selv Jeg må slutte å skrive ned notater på hva som var morsomt midt på natta når jeg dritings Neida, det kan du gjerne gjøre, men du må si at disse notatene kommer før du kan nytt midt på natta når du har dritings ja, Og ikke bare, åh, jeg skal se på notatblokka mi Åh, fy han, øy, hva sier vi om benneren, gutta? Skal vi se hva... Skal vi se Ti bukkene truse Ja, den fet Ti bukkene... Øy, Kevin Frank Løke Ti bukkene... Hva jævla fet den borat-greien du kjørte?
My name is Borat. Den er jævlig gøy. Den er så griseknall, den der greia du har gående her. Faen, hvorfor gjør du ikke det mer da? Når du serverer det sånn. Og så river jeg meg buksa. Ja, da river jeg buksa. Og står og sånn der tørrjoker og gagger Kevin Lauren på kødd her borte. Og uten å si at det skal være ironi, så skjønner jeg at folk ikke, altså skjønner jeg at du er skjelven. Jeg har litt image å jobbe med her, men jeg kommer ikke. Jeg må bare bekomme. Nei, du har ikke noe image å jobbe med, for du har ikke noe image enda. Så du har bare du har, det er jo en, det er mer en slags brandbygging du. Det er brandbygging jeg må jobbe. Du burde hatt et selskap i ryggen som fortalte deg hva du do's and don'ts. Du bygger litt i feil retning. Nå bygger jeg fundamentet her. Ja, jeg tror det, men jeg tror du kommer langt med å prøve og feile. Og men, for jeg kan se tilbake på hvis jeg har laget en TikTok eller en sang sånn rekker det til, da kan jeg bli sånn å nei, ja. Å herregud. Ja. Å fy faen, men det blir ikke sånn når du ser på ting du har laget før eller nei, men man kan forstå man litt hvor i hvilket prosjekt man lager det. Ja, fordi hvis jeg er inne i en humor da på en måte, jeg går veldig inn i sånne der forskjellige veier. Altså forskjellige type humorspor da, så graver jeg meg dypere og dypere ned, ja. I et hørde liksom. Ja, men det er jo en slags arbeidsoppgave det også, ja. Det er jo en, du får jo en, det er en slags case du skal løse. Og hvis du er med på torsdag, for min del, er med på torsdag kveld fra Nydalen eller er med på noe annet, så er jo det, det er jo det en, det er en slags, det er en jobb, ja. Å lage ting og innhold og karakterer som passer inn i det konseptet. Ja. Og hvis ikke du skal, du må jo, du trenger ikke, alle sangene trenger ikke være svenske handel og en slå til. men så ligger det, det er jo på en måte sånne observasjoner man har gjort selv da, som ja. Ligger lett for deg. Jeg også har mye sånne ting fra Tønsberg, hvor det er mye rånete ting og uttrykk og, som jeg bruker lett. Men det tar litt tid før folk forstår at det er ikke deg som sier det, men det er ja. Det profesjonelle observasjonshodet. Ja, fordi når jeg har gravd meg liksom balls deep i et sånt ja. Humorhøl. Det er Elms deep, og så er det humorvennen, eller balls deep. Og så er det mange sånne daler du kan grave deg ned. I hvert eneste yrke så finnes det deep. Og så ser jeg tilbake på det. Fem måneder senere. Da blir jeg sånn, åh. Hørte jeg riktig? Fett djupt. Fitte dypt, ass. Faen. Pussy deep. Pussy deep. Oi, oh, yeah. Kaffe, sjef. Jeg ser på deg som en sånn type som enten full eller fyllesjuk. Ja. Det er noen typer som jeg bare møter som er helt ganske, som jeg møter som jeg får for mye før, så bare, du er enten full eller fyllesjuk. Det er liksom ikke en dag uten at du er at man, ikke, jeg sier ikke om deg, men der, man kan se på deg sånn type. Det er det inntrykket jeg har da. Men det er ikke så feilig, fordi i går så sa han sånn, ja, hva skal vi drikke på podden med Morten i morgen? Ja. Hva skal vi, klokka er 10 om morgenen. Ja. Nei, men jeg skulle ta med dram, og jeg har jo da den der lakkerisdrammen som er verdens beste. Ja. Det er kåret til ja. Verdens beste. Altså det skulle vi kjøpt. Ja. Den er jævlig god. Så den er jo, den skulle også være en sånn, det var også bare kødd, ikke sant? Men smaker den fisk? Nei. Jeg begynte med sånne litt sånn mintegreier, ja. Men det var mange sånne smakspørsmål som kommer opp fra fabrikken, og så siler man ut det man ikke skal ha. Så da ble jeg fisk ut. Jeger har basilikum. Vi inn med rosmarin, lakkeris, ja. Habanero og chili. Også, du har smakt det til. Det er jeg som har smakt det til. Han er verdensmester i brennene. Det er min idé å ha rosmarin i det i stedet for basilikum, og det sa det fabrikken i land. Det har jeg aldri laget før. Han har verdensmester. Du fant opp kryttet på nytt, liksom. Jeg gjorde det. Og så har det blitt, da kan du jo, da har du jo en ganske syk tunge da. Jeg har en grei gane. Ja. Og nå har jeg operert nesa, brent hovne nesemuslinger her om dagen, og knakket tilbake 3 millimeter på onsdag. Så jeg litt mer nasal enn vanlig, for at det begynner, det gror inn der, og det svir, fordi han brant inn i nesa. Oi, og så videre. Det er det du dro ut. Ja, jeg tok ut det, det du dro ut, og så sa han, nå som du er bedøvet allerede, så tar jeg og knekker litt opp til nesa, for den, fikk jeg en neseforskyvning på her i, for et halvannet år siden. Vet du hvem som ga meg den albumen på banen? Wolfgang V, en annen podcast-kollega. Nei, jo! Faen, er det han? Ja, han spiller fotball, ganske ja, bra. Du spiller sånn her cageball, er ikke det du? Ja, og for de som ikke vet det, så er det ikke cageball. Cage.
noe med cage for at du det bare at man spiller med vegger. Okay. 4 mot 4. Veldig god intervalltrening. Ja, okay. Bra nivå. Spiller med X elite spillere. Jallan, Tom Kristoffersen, Daniel Carlsen har vært innom også, Magnus Carlsen. Ja, han ikke så gæren han men han jo ikke noen fotballspiller. Men han nå, jævlig aggressiv når han taper. Her, ja, og nå leste jeg at han trakk seg fra et parti her mot han, en som, han som spekuleres i at motstanderen juksa. Han la ut på Twitter, han trakk seg fra det partiet midt i gamet, og sa, hvis jeg sier noe så havner jeg i trøbbel, quote on quote, Mourinho. Ikke sant? Som sa det, så la han bare en sånn der gift da. Så her spekuleres det. Magnus Carlsen, han har godt av å komme inn i cage-fotballen en gang iblant. Blåste litt og blåse, stil. Og jeg var litt snill med den i starten og dyttet bare. Og lurte meg hvorfor, er du, hvorfor går du ikke inn i taklingen med meg? Du, jeg skal jo ikke... Jeg kan sitte i den der strakkstolen med brekte bein. Jeg kan spille i rullestol. Jeg, jeg synes du kan bare gå til i beina og, for det virker som du holder igjen. Så jeg holder litt igjen, for jeg har ikke lyst at midt i VM at jeg skal være den som gjør at du kommer rullen inn og har lært deg triks på bakhjula som i gamle ungdomsforbund. Og er helt konge på DJ-set og spiser pizza og bordtennis og er folk på i sånn permobil. Det er ikke jeg bak på. Og et meny. Og kjøper roast beef med bagetter. Eller kyllingvinger og frøloff. Hvem er det du har lyst til? Ja, men, nei, jeg skulle likt å sette for meg det, altså, men hvem er det du har, hvem har lyst til å takle da? Av de spiller fotball med? Du får da alltid noen... ja, du får, det alltid noen som, du blir, som veldig hyggelige, som veldig hyggelige utenfor banen. Men ja. Som du blir litt forbannet på. På fotballbanen, eller på IS-arenaen. Ja, de spiller sleipt, liksom. Ja, du får en... Nei, det spiller ikke sleipt, det bare sånn at det passer ikke alltid. Du får litt sånn... det mye kjefting og sånt. Så jeg har et par sånne som jeg liker veldig godt utenfor banen. Og som en gang vi spiller, så blir det, mister man den der, det samarbeidet, den hyggelige praten og dynamikken man hadde utenfor. Og det samme med nesten man spiller på lag med de eller mot de. Men du jo litt sånn, ser jeg for meg, egentlig. Jeg er kjemperolig. Ja, men du kakler og liksom er kjempehyggelig å vende med alle, og så, for du blir jo forbannet, ja. Du jo, når du taper deg. Jeg hørte den Wolfgang-podden, og der, du har litt konkurranseinstinkt også. Det har jeg, men jeg prøver jo faktisk, når man blir eldre, man blir, så tar det, og nivået går ned da, ikke sant? Ja. Så ser det dummere og dummere ut. Hvis kjeftningen er konstant, mens nivået går ned. Enda dårlig. Ja, da er det et sånt dust å høre på. Gamle folk som bare, hva faen driver med? Og så bare, hvorfor kjefter du? Det er kjempedårlig nivå. Ballen går veldig rolig, og så bare, hva har jeg driver med? Du får senter på ballen. Jeg må senter på ballen. Bare, så står folk på siden og ser på det, bare, hva er det de krangler om? Det er jo dritt dårlig. Ingen forventer en del. Ja, nå er det heldigvis ganske bra nivå. Der, jeg er en medium i den gruppa, for det er mye bra spillere der, som har spilt i Tippeliga og også utland og sånt, så det nivået, det tekniske delen da, er god. Så jeg havner liksom midt i heaven der da, men det er lov for deg, fortsatt lov å kjefte et på ordentlig. Ja. Men det er frustrasjon. Når sammen spiller bordtennis også, så er det sånn, ja. Det er mye skruer, vi blir bedre og bedre, men vi møter også bedre og bedre motstand, og ikke folk som slår hardt og lange baller og har sånn rally liksom, men folk som skruer med, mer, og da ser vi dårligere ut, for vi klarer ikke å ta imot skruene. Ser det som dritsimple baller. Jeg ser som vi er bare, hvorfor tar du ikke de ballene? Vi har spilt i snart to og et halvt år, trent, og spilt, og de har filmet, og de har ordnet, og de ser like ræva ut. Uffa. Og det han hadde spilt mot de som vi spilte mot i starten, så hadde vi jo knust de på en måte. Men vi møter jo da 50-60-åringer som har spilt dette her siden de var 10 år gamle, og de har en helt annen, det er et helt annet overblikk og en plan i spillet sitt og bedre skruer. Men det er sånn nerdesport for deg. Det er det. Ja. Veldig teknisk. Det er mye terping. Ja, så skru. Det er på en måte den skateboard-delen i, som, hvis du kan sammenligne snowboard og skateboard og tennis og bordtennis, ja. Så er det mye mer større bevegelser og mye mer, ja, det ser jo mer spektakulært ut i snowboard. Ja. Og i tennis. For det er mye hammerløs, og det er føye, lange hopp og sånn. Og teknisk og skateboard, det er mer sånn, det er 360-flip, og det er mer sånn små knot da. Nå har de begynt å dra på med noen trapper og noen 16-tennistrapper og noen samme greier der, men det, som regel er det ikke så mye av det.
Så det, og det mye terping men, på det. Men det du burde prøve faktisk, fordi vi hadde sånn Oculus, det sånn, hva heter de brillene? VR-briller. Ja. Og da kjøpte vi sånn der bordtennis-rekkert du kan ha på en måte sammen med de Oculus-brillene da. Ja. Og så kan du spille bordtennis mot folk, og det føles helt ekte. Og så har du kjenner liksom vibrasjonen i kølla, eller rekkerten, eller hva heter det. Men jeg, for meg kan du si kølla uten at jeg tar det som en grovis. Jeg merker at du vant til han, og bare du sier kølla, så bare trekker du deg på en gang. Jeg tenkte ikke på det før jeg så blikket ditt, så før du tok deg, eller du tok tilbake. Du var frykten i øya, liksom. Ja, så bare så holder du kølla, og så du vant til at han kjører deg. Oi! Napper løket! Ja. Det helt konge. Den okkelusten har jeg også prøvd, altså. Ja. Det føles ekte, bro. Jeg Det fett in nice, ass. Ikke sant? Du må klare å holde. Hey! Du må klare å stå i den selv om jeg glor på deg, altså. Ja, jeg gjør det. Jeg synes det var bra. Jeg var halvveis nå. Du har bygget opp en bra karakter, ass. Ja. Men jo, jeg synes det veldig artig for at det så litt halvveis på humoren, da. At du ikke står i det. For jeg har en kamerat som heter Matadorin eller Ryggen Høst. Og han har jo... Han trekker seg jo alt, han jo kjempeflau hele tiden. Ryggen Høst? Ja. Han kommer med ting som han synes morsomt oppe i sitt hodet, og så ser han på seg at det ikke gøy likevel, og så prøver han å gjennomføre det, men så må han gi opp. Og det han choker hver gang. Han en choker. Får du meg choker? Hei. Ikke sant? Hei. Men jeg ikke på XXX Hamster og Pornhub og ser på choker-videoer natta lang, sånn som deg. Nei, ok. Så det ikke det jeg tenkte på nå, eller? Ok, ja. Kan du meg en choker? Come on now! Du skulle bare visst, yeah! Ok. Men jo, du er sånn bordtennis på VR, for da kan du bare gå inn på soverommet, og så bare, ja, nei, bare kjøre 30 minutter. Men har du det? Ja. Har du det? Ja, jeg hadde det. Eller hadde det... Jeg har det hjemme fortsatt, ja. Og det funker på ordentlig? Det funker dritbra. Du skriver sånn egen attachment til den der kontrolleren. Ja. Og du kan skru, og du kan... Er det sant? Ja, nå, jeg kødder ikke deg. Det er, men kan du velge belegg på rekkerten også, liksom? Er det så avansert? Nei. Jeg så kommentarer fra... Fordi folk har kommet med reviews, og det var en som sa sånn, jeg har spilt bordtennis i 15 år, og dette er virkelig liksom bra. Det er det, ja. For jeg kjøpte en sånn robot som kaster ut... Oi. Maskinen som skyter ut, og så er det nett bak, så er det en sånn evighetsmaskin. Ja. Da kan du stille inn da, sideskru, backspin og alt sånt, så står du hammerløs på det for å lære deg... Jesus. Ja, så det er... Det er pro. Det er pro, ja. Så det hjelper det også, men du kommer til en kamp hvor folk spiller og møter mennesker, så er det dritvanskelig, men her kan du faktisk... Her møter du faktisk et slags menneske, da. Spilt med en fyr fra Danmark i halvannen time. Ja. Jævla kødd. Det var... Ja, det er jo... Da får du... Du kan jo tenke å ikke møte opp i hallen lenger. Nei, ikke det. Altså, sånn, for da sparer du en halvtime på å kjøre, og så... Bordtenniskammeratene skal jo spille et turnering i Morrisville, North Carolina i oktober. Du trenger nesten ikke dra dit. Kan bare spille VR. Ja. Kan du strive over, vet du. Ja. Er du ute på enda en kanal? Jeg vet det. På Twitch. Fy faen. Kan du shit-talke til motstanderen og... Ja, nei, jeg har mye jeg skal gjøre. Twitch jeg skal begynne med nå med bordtenniskammeratene. Så legger du ut klipp på TikTok. Ja, nei, jeg har nok av... Nå er det der jeg må gjøre det jeg synes er artig. Og det å begynne på Twitch, der har jeg ikke noe ordentlig særegen interesse av å være. Ja, det blir litt for sykt. Jeg synes det, for da blir det framprovosert, bare fordi jeg skal være der. Ja. Jeg mener at det må være en genuin interesse fra bånd. Men jeg tenkte å høre med deg, så når du var inne på stand-up-komiker, hvem er det du synes er Norges morsomste? Av alle komikere og alt sammen, liksom. Trenger ikke å være komiker, heller. Nei, jeg vet ikke. Jeg har hatt veldig lite forbilder opp igjennom. Jeg er jo fostret opp på dårlige 90-tallskomedier, med sånn Chris Farley og David Spade og Chris Tucker og disse folka. Mange av de kom jo fra SNL. Og da begynte å spille inn filmer fordi de var gode komikere på TV-programmer. Det har folk aldri hørt om. Nei, de er eldre. Chris Farley er jo dev. David Spade er jo sikkert eldre enn meg 50 da. Men det var sånne kjempedårlige 90-tallskomedier. Det var før på en måte. Altså Will Ferrell er jo en del av den gruppa. Og så etter det så kom jo da Ben Stiller og Vince Vaughn og Owen Wilson og denne gjengen der. På en måte samme type
komikk og humor, filmhumor. Og et format da, som varer 1 time og 23 minutter, som disse komediene varte ofte. De dårlige, de dårligste. Og det det jeg har, det der jeg har fått mye av humoren min fra da. Og så dårlig humor. Ja, dårlig humor, ja, rett og slett. Jeg har sett på jævlig dårlig humor. Ja, for det, der og Will Ferrell, hvis du ikke alle sendte, så det mye dårlig humor. Det, hvis du hadde solgt inn disse filmene som han har solgt inn, eller laget i statene, ja. Men du har aldri fått lov å lage i Norge. At det skulle være så teit, og så off, teite scener, og så mye, egentlig barnslig ting, fremprovosert eller produsert av, av voksne folk, det tror jeg ikke du hadde fått muligheten til, altså. Vegard Tryggeseid ringer. Oi! Vegard! Jeg I bil om 2 minutter. Jeg kommer ned nå, jeg. Ok, jeg bare avreise. Ja, jeg kommer, jeg der. Jeg drar nå fra Frogner. Ok, ha det. Ok, ha det. Ja, da... Jeg glemte tida. Jeg skal jo okay. podcast fra 11.30 om 15 minutter. Ok, da var det kjapt igjennom. Hvem det du synes Norges morsomste? Norges morsomste, ja, det veldig, veldig, veldig forskjellig. Det kommer, jeg synes folk veldig mange forskjellige morsomme. Så jeg har ikke lyst, jeg synes det veldig vanskelig. For, jeg klarer ikke å trekke fram en. Trekke fram en, så jeg synes at dette det gøyeste. Men det kan være sånn, dette det gøyeste jeg ser på nå. Ja. Men akkurat nå så... Okay. Vi tenker bare og, vi lar Norges morsomste være en cliffhanger til neste episode hvor du kommer på kontoret. Og bare kjent spørsmål avslutningvis. Så, jeg tenker, mer. Tänkte på reklame för du har pullat en Mats Hansen egentligen du på Instagram din och sån och du gör inte någon reklame egentligen. Nej. Inte något samarbete ingenting. Nej. Varför är det? Är det för du Ja, varför är det egentligen? Nej, jag vet inte. Jag syns ju det är väldigt deilig att jobba med humor med lite lave skuldre utan att det är utan att det eller någon plattform utan att det är påträngt att det är en grund att jag måste lage det. Så det synes jeg deilig å holde, holde den fri okay, ja. Og ikke plise noen på den plattformen jeg kan okay, gjøre hva jeg vil og jeg, har ikke, og jeg jo litt gamle skolen Hvor gjøre reklame veldig sell-out da. Og lite, ja, lite Ja, at man svekker sin egen slags integritet på det, og det Men det, det jo ikke Det jo ikke riktig da, for det folk overlever, komikere og humorister og underholder overlever jo på å ha kommersielle partnere selv. Jeg var jo med på TV-programmet før, og alle programmene jeg har vært med I var sponset av et produkt. Ja. Så det jo ikke sånn at ikke jeg har fått penger på en eller annen måte for å skape noe og lage noe. Mens nå får pengene gå rett til avsenderen da. Rett I kassa. Rett I kassa. Rett klingende mynt I kassen. For, ja, for det, det jeg egentlig ikke mange ser på det som, så jeg ikke holder det her, men... At de vil ikke ta imot for å... Fordi de mener at ja, det blir ikke like bra, eller man kan ikke stelle seg bak det. Eller, men jeg tenker sånn, hvis man har en naturlig funny inngang på det, eller kan gjøre det liksom morsomt, da, så det bare å spy ut reklame, tenker jeg. Jo da, det kan man gjøre. Det kommer an på hva man... altså, jeg blir jo lei av folk som har en artig profil på Instagram eller TikTok. Ja. Og så bygger de seg opp på grunn av at de har gjort noe morsomt. Ja. Så ender den plattformen med å være en reklameplakat. Ja. Og da tenker jeg bare, uff, hvorfor gadd du det? Du som var så morsom. Ja, det waste liksom. Ja, jeg synes det litt grann. Jeg synes, det jo jeg. Men jeg tror ikke unge folk tenker så mye på det. Det bare en utvikling. Åh, nå gikk det bra for den personen. Ja. Så nå fikk jeg da den mye muligheter til å tjene penger på det. Men jeg at jeg synes det dust. Det skal jo ikke egentlig ødelegge for at andre tjener penger på det gjør det. Jeg har jo bare min egen mening. Ja. Så jeg håper ikke folk. Det mange som tenker at Morten synes det var så dust jeg kommenterer noe på Instagram, men det jo bare en mening eller en joke på noe som en liten del av en stor helhet som folk drifter og driver. Ja. Så blir det noen som blir litt såret av det da. For det jeg gjør så mye annet eller bla bla bla. Ja, jo, men det ikke det som var vitsen. Det var vitsen var den ene lille tingen du gjorde der. Ja. Så kommer de og så sier du det var litt dårlig gjort. Bla, bla. Du et humoridol, vet du. Det for mange tenker på deg som et slags forbild og meningspolitikk. Ja, ja men jeg skjønner at det kjedelig å bli tullet med når du egentlig tenker at dette ikke noe... Oi, var det feil? Eller? Ja. Gjorde jeg noe gærent der? Ja. Og så plutselig kommer noen andre og sier
herregud, gjør du det? Det jo helt ja. På jord, liksom. Så skjønner jeg det at for du, når du ikke har tenkt den tanken selv, og noen tar det, så begynner du å tenke, og så bare sånn, jo, det litt bøster, riktig. Liksom. Ja. Men egentlig så har jo alle riktig. For at det jo noen som mener noe. Og jeg kan si at du kødder med deg med økonom, og du Harry og Kevin Lauren og hele det fette kjøret ditt. Og så kan du si, ja, ja, det jo ikke sånn. Nei, men jeg har litt riktig. Og mange haters der ute sier, ja, fy faen, Morten Tua, du. Og så kan jeg si, ja, ja, men det jo ikke sånn. Men det de sier riktig. Ja, ja. Og Morten har store ører og skjev nese. Øy, ikke si noe om meg, men det jo faen meg riktig. Faen, du så jævlig reflektert, du. Ja, men det ikke... Ja, men, hyggelig, faktisk. Ja, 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 men det ikke reflektert, det egentlig bare ærlighet. Ja. Og den ærligheten, den ikke så lett å sverdige for alle. Nei. Fra du kom inn døra her I dag til du fortsatt skravler, så bare hyggelig. Du så jævlig ekte. Jo, det tar jeg meg videre, og jeg vet ikke om det masse ironi og kødd, og det 0-2-30-vitser, men det også bryr jeg meg ikke noe om. For når jeg går ut døra, så tenker jeg, kan jeg tenke, ja, jeg sitter I en podcast, og så... Det naturlig at, ja, dette var bra, men det var kanskje noe sånn, og at folk baksnakker meg har jeg heller ikke noe problem med. For det tenker jeg også, det gjør jeg også med folk. Eller baksnakker, jeg har noe utsett, jeg rister jeg på hodet. Jeg kan synes at Oscar gjør masse morsomt, og så bare, kan jeg også vise deg at, hvorfor gjør han dette her, hva dette her for noe rør? Ja. Og sånn jo, sånn holder det. Vi på. Sånn skal det være. Sånn holder vi på. Det holder oss gående, og det gjør oss bedre. Og jeg har sagt, det Tommy Stein gjør, det skal ikke jeg gjøre. Ja, du finner jo noen som han valgte det ene ting. Han var jo en stor stjerne I gamle dager. Plutselig så rotet han seg bort til masse rør og drit. Ja. Og da tenker du, sånn skal ikke jeg holde på. Og det han eller hun sier ja til, det skal ikke jeg være med på. Nå sitter hun på fire stjerners. Vet du hva? Der vil ikke jeg se meg. Nei, dit skal faen ikke heller. Og det siste ordet, det tusen takk. Ja. Det jævlig fint. Det skal vi, det kan vi alle være enige om. Ja, kappen, hvis jeg ser deg der, så får du sparken.